Kjære landsmøte, kjære jubilanter. Hva er det viktigste for Fremskrittspartiet når det kommer til barnehager? Jo, det viktigste for oss er at barna har det trygt og bra, og at de er i et godt læringsmiljø. Altså innholdet, ikke hvem som driver barnehagen. Og det er også tilfelle for de fleste nordmenn, fordi 300 000 barn går hver dag i barnehage i dette landet, og halvparten av de går i en kommunal barnehage, mens halvparten går i en privat barnehage. Tonje Brenna har nå sittet som kunnskapsminister i over halvannet år. I denne tiden har hun ikke lagt frem en eneste sak som hever kvaliteten og innholdet for alle barnehagebarn og alle barnehager i Norge. Ikke en eneste sak, men det hun har gjort er å legge frem en rekke saker som ødelegger for det som har vært en av de mest vellykkede sektorene i norsk velferdshistorie, nemlig private barnehager. Det mest skammelige er likevel måten hun har gjort det på. For i politikken er man ofte uenige, og det er greit. Og hvis de rødgrønne mener at de ikke vil ha private barnehager, så får de mene det. Det er også lov å mene det, men da må de si det høyt. Det vil være dumt, jeg vil advare mot det, men det er lov å være mot private barnehager. Men i stedet for å si det, så velger kunnskapsministeren sakte men sikkert å ta livet av private barnehager gjennom å kutte i pensjonen til de ansatte. Hun fortsetter å kutte og stramme til de ikke lenger klarer å drive. Den rødgrønne regjeringen har nå kuttet pensjonstilskuddet til private barnehager med en halv milliard kroner. Det er faktisk sånn at som følge av regjeringens kutt, så er det nå 1000 barnehager i Norge, 1000 private barnehager, som ikke får kompensert sine reelle tariffestede pensjonskostnader for de ansatte. Og kjenn litt på det. 1000 barnehager som tilbyr barnehageplass på vegne av det offentlige, men hvor kunnskapsminister Brenna mener at de ikke skal få tilskudd for å dekke tariffestede pensjoner for sine ansatte. Og mange private barnehager kaster derfor inn håndkleet. I denne kommunen, Ullensaker, har to private barnehager lagt ned siden sommeren, og over hele landet er det nesten 200 private barnehager som har lagt ned de siste to årene. Arbeiderpartiet pleier ofte å løfte kampen for et anstendig arbeidsliv høyt. Det at folk har anstendige arbeids- og lønnsvilkår. Men på hvilken planet er det å være for anstendige arbeidsvilkår og et seriøst arbeidsliv når man velger å kutte i pensjon til ansatte som kun har gjort én feil ting, nemlig å jobbe i en privat barnehage? Som barnehagepolitisk talsmann i partiet vil jeg si følgende. Vi i FRP kan strekke oss langt og vurdere nesten hvilke som helst tiltak som handler om å øke kvaliteten og innholdet for alle barnehagebarn. Enten det gjelder flere ansatte, et annet pedagogisk tilbud, så lenge det handler om kvaliteten, skal vi vurdere det seriøst. Men Tonje Brenna og regjeringen må komme seg bort fra dette tunnelsynet, hvor det eneste de er opptatt av er å ta de private. Og dette viser hvorfor det er så utrolig viktig at FRP står på barrikadene og kjemper for landets 2000 private barnehager og 150 000 barn som hver dag går i en privat barnehage. Takk for meg.